Hei, velkommen til Brettspill med Takras, en videoserie hvor jeg tar for med brettspill og kortspill, forteller om de, og hva jeg synes om de, og om de er verdt å skaffe. I dag er det Panic Mansion. Du ser på eska, ganske morsomt illustrert, med en meeple som holder på å skli ned en bakke, sammen med en slange, en øye, og vas, og kist, og edderkopp. Det spøkelse faller nedover. Så hvordan kommer den i gang? Vel, du åpner eska først. Ta vekk reglene. Og så gir du en sånn en til hver spiller. Vi er ferdige med brikkelinjer også. Du er klar! Så enkelt å sette ord spillet. Ja, jeg skal være litt forsiktig med bruk av ordet spill, men ok. Hello! Det er tre måter å spille spillet på. Den ene måten er den standardmåten. Se her, så er det masse komponenter, og så er det små rom som du kan gå i, eller dører du kan gå gjennom. Og hvert rom har sin egen farge og grafikkserver. Så jeg skal da forsøke å legge disse komponentene ved hjelp av sånn her. I et visst rom, avhengig av hva som trekkes her. På spill nummer 1, da skal vi ha tre skattkister, som er disse kuberne her, og en meeple. Dette er det jeg skal ha alene i et rom. Så, snu den her, ser vi lilla rom. Da skal jeg ha de tre kisterne og mannen i det lilla rommet der. Da skal jeg gjøre sånn. Alle gjør det samtidig. Du bruker ditt brett her, og alle gjør det samtidig. Fire spillere, eller flere hvis du har flere kopier av spillet da. Så er det bare å prøve å få det til å være inni, så nå hadde jeg alt inni, men jeg må ha ut øynene, jeg må ha ut slangen, jeg må ha ut spøkelse nå, og inn kista, ut spøkelse, inn kista der, altså, sånn holder jeg på, helt klart det, og så roper jeg panikk! Og så spiller jeg til venstre, sjekker om jeg har gjort riktig. Hvis jeg har gjort riktig, så får jeg et poeng. Men, som trøst, så skal jeg da fjerne en komponent fra andre spillere, sier til deg en slange. Da hjelper de andre spillene å betrakte dem, for da har de en slange mindre å bekymre seg over. Jeg kan selvfølgelig ikke fjerne en skattekiste eller en mann, det blir jo helt umulig. Men jeg kan fjerne en annen brikke. Og så, en ny runde. Det blå rommet, akkurat samme, inn i blå rommet. Klar, ferdig. Ja, egentlig, gå. Som du skjønner, så er Panic Mansion mer en aktivitet enn et spill. Ja, det handler om en første mann til å gjøre dette her, men det er ikke sånn spill, det er liksom bare å gjøre dette her. Jeg har spilt med flere, og folk sitter der og, ja, spennende, så spiller noe annet. Det er stort sett den følelsen jeg altså får, også med barn. Det er liksom litt for spennende å holde på sånn her, og du blir stresset faktisk, og sitter her og fokker til den ene brikken, og det øyet går bare inn og ut hele tiden mens jeg prøver, og så sitter du liksom sånn og gir opp etter hvert. Jeg liker ideen, jeg gjør det. Jeg synes det er spennende, så det er egentlig derfor jeg fikk tak i det. Og det virker litt morsomt, men det er ikke så gøy egentlig. Dette var den første modusen, som sagt. Den andre modusen er å gjøre sånn, flippe. Nå skal du ha alle disse tingene i det rommet, og ikke noe annet. Det er forskjellen. Og du tar ikke og fjerner en brikke fra noen spiller nå, for det legger du dette. Det er bare første mann, første mann, første mann. Den tredje modusen, helt utrolig, sånn. Alt annet enn dette skal inn i det rommet. Det er spillet. Så, ja, det er kjapt å sette opp, det er kjapt å lære å spille, men nå er jeg fort lei. Men gjør det. Så jeg kan ikke anbefale Panic Mansion. Så det er flotte komponenter, absolutt flotte komponenter og solide saker også. Og så er det så enkelt å ta frem spillet også. Det er så synd at jeg ikke har lyst til å spille det mer. For det var så enkelt bare, som jeg viste introen, opp med eska, her, begynn. Det er litt trist egentlig. Men ok, det er sikkert noen som liker dette her. Jeg vet ikke helt hvem det er akkurat nå som kan like dette spillet her, men hvis du vet noen som liker å sitte her og fikle og prøve å være flinkest til å navigere disse tingene i rommene uten å bruke hendene på en annen måte, så ja, sett i gang. Dette er selvfølgelig sikkert, men ikke for meg og ikke for mine og ikke de jeg har spilt med. Det er rett og slett. Ok, uansett, tusen takk for at du så på denne episoden av Brettspill med Takras. Jeg håper å se deg i neste episode, og husk, sjekk alltid innom patreon.com/takras for å se hvordan du kan støtte meg finansielt og påvirke hvilket spill du kan anmelde i fremtiden. Jeg setter veldig stor pris på det, men også at du deler videoene og liker de og sånt, at du kan dele med vennene dine. Det er sånn man får spredt ordet om spill og mine videoer. Så, uansett, tusen takk for at du så på denne gangen. Så ha det gøy, inntil videre. Snakkes.